sitter här och kosar med att dricka kaffe. Du får göra det. Ja, da har jeg gleden av å presentere Bjørn Hegge. Heggestad, ja. Fra forretningssystemer.no. Ja. Så vi kom litt tilfeldig i kontakt, så inviterte han hit og fortelle litt om hva han jobber med. Og vi har jo sett på SAP, som et stort system, og jeg vet ikke om du har jobbet med det, men det jo mest små og mellomstore bedrifter du har jobbet med, og det jo det du vil snakke om i dag, da. Så du kan kanskje si noen ord, da, om, både om deg selv og hva du har tenkt å snakke om. Så sett deg med og følg med. Ja. Hører dere meg? Er den på den her? Nei, det ikke høytaler, det bare for mikrofonen. Ja, ok. Jeg har ikke jobbet med SAP, som sagt, men jeg har jobbet nå i 17-18 år med et mindre system, et ERP-system, MPS-system er det noen som kaller det, i små og mellomstore produksjonsvirksomheter. Altså type Brunvoll, kanskje, her i byen. Det er stort sett type bedrifter som er underleverandører til verft og offshore-markedet. Og så møter ganske, det er jo kanskje det segmentet innenfor små og mellomstore bedrifter som møter de største utfordringene, da, sånn, hva skal vi si, systemmessig, på grunn av de har produksjon, og de har veldig mye krav i forhold til sporbarhet og dokumentasjon og sånne ting. Det systemet er utviklet på Notodden, så det er et norsk system, og er nesten et komplett ERP-system. Det har ikke regnskap, bare til og med fakturering og overføring til regnskap. Så noen vil kanskje si at det ikke er et fullstendig ERP-system, da. Mine kunder er stort sett i hele Sør-Norge. Noen har 70 installasjoner for tida. Jeg jobber ikke lenger i det firma som leverer det, men jeg jobber for dem. Og det er bedrifter fra, la oss si, 10-15 til 70-80 ansatte. Altså en sånn typisk SMB-segment, da. Det er... ja... Det jeg skal få snakke om i dag, det er at det ikke bare er solskinn og medvind i ERP-markedet, eller når du har kjøpt et ERP-system. Derfor så kalte jeg det ERP-smerte, for det var det en prosjektleder på, som jeg hadde møte med for et par uker siden, som introduserte. Og det var ikke i en liten bedrift han snakket om, det var en av de større norske på Kongsberg, altså Kongsberg-gruppen, som bruker ikke SAP, men de bruker BAN eller Infor, som er tilsvarende størrelse. Og han brukte begrepet ERP-smerte i den bedriften der, for der har han vært prosjektleder, men også i leverandørene til den bedriften, som er den type bedrifter som jeg er ute hos. Så derfor... ERP-smerte får litt motforestilling til det Bjørn forteller om ERP. Så at dere vet hva som venter dere når det kommer ut. Men det jeg skulle si, altså, den smerten den finner du enten du er i en stor bedrift eller i en liten bedrift. Og SAP, det er jo noen som kaller for
svette, angst og panikk, ikke det det står for? Ja, vi har ikke den erfaringen. Broren min... Det litt sånn, ja. Ja. Broren min jobber i Hydro Aluminium og var noen år i USA når de rullet ut SAP der. Og alle amerikanere var sikre på at det var tyskernes hevn for at de tapte 2. verdenskrig. Så det det jeg vet om SAP da. Det jeg også vet om SAP, det jo at det et system som... ja, det system som jeg leverer, det kan jeg få i gang i løpet av en formiddag hos en kunde. Kan de være i drift, lage ordrer, fakturere. SAP tar kanskje 18 måneder å få i gang. Og hvorfor det? Jo, for det 3000 tabeller med parametre som skal settes opp. Så bare forberedelsen helt enorme. Men når det i gang, så det sikkert bra. Det jeg tenkte å snakke om, da, det er denne smerten, men jeg tenkte jeg skulle sette det inn i hva skal vi si, en kontekst eller et rammeverk som jeg kaller ERP-prosjektet, og si litt om hvordan det burde være, og si litt om observasjoner og opplevelser som jeg har hatt, da. Og litt om årsakene til det, og litt om konsekvensene, er tanken. Så hvis jeg får dette her til å virke, da. Da høyre siden her, ellers er det bare å trykke på en tast, så blar han videre. Skal vi se... Der har den ene. Så bare trykk på et eller annet mus. Ja. Det systemet jeg leverer, det eller stort sett har levert, det altså et system som for en bedrift på 20-30 ansatte kanskje koster en 200-300 000. Så det programlisenser, og så la oss si en 20% årlig vedlikehold og support, kan du si. Det med å sette det opp og konfigurere i natt? Så kommer det i tillegg. Det men det veldig rask installasjon, som sagt. Hvis det tekniske infrastrukturen på plass, så det å installere og database og programmer og få i gang en 3-4 brukere, det gjort på en 2-3 timer. Nei, må du ikke legge en produkt og masterdata, alle mulige ting? Jo, så kommer det. Ja, det. Men du kan også gjøre det, som sagt, jeg har satt i gang en kunde på et kurs, altså han satt i gang hos oss, og så reiste han hjem til bedriften sin med liksom en igangkjørende system da, på PC-en sin. Du kan komme i gang uten å måtte registrere alle parametrene. Du kan ta det litt etter hvert. Ulempen med det at da har en tendens til å bli sånn. Ja, litt, for å si litt om hva slags forhold mange bedrifter har til et ERP-system, da. Så en typisk kunde av meg har kanskje maskiner for 40-50 millioner, altså maskineringssentre, dreibenker og ordentlig high-tech. Og de kan kjøpe en maskin til 10 millioner uten å blunke. Men å bruke 300 000 på et system som skal styre butikken deres, det svir mye mer. De ser ikke at det systemet skal hjelpe dem til å få mer timer ut av den maskinen til 10 millioner. Så det noe av smerten, for å si det sånn. ERP-prosjektet, som jeg kaller det, kall det en serie prosesser, da. Du har en strategi og en planleggingsfase i de fleste bedrifter, som en årlig øvelse mange steder burde være. I den prosessen så er det med jevne mellomrom nødvendig å gjøre en analyse av systemet som man har løsningene. Mange har jo flere løsninger. Men bedriften vurderer jo i ny og ned
systemene sine. Og på et eller annet tidspunkt så kommer man til en erkjennelse om at nå må vi bytte system. Det kan være markedsmessige årsaker, det kan være teknologiske årsaker. Det kan være at de skal inn i nye markeder med nye produkter, de har fått nye kunder med nye krav, og så videre og så videre. Men i hvert fall på et eller annet tidspunkt så blir det snakk om en fornyelse eller en ny investering. Da er det kommer inn i neste fase. Det er valg, og det å finne system og plukke ut noen og vurdere, sende ut tilbudsinnbydelser, kravspekker, RFI-er som det heter så fint, sånn request for information og sånn. Analysere, få demoer av produktene og så videre. Og så falle ned på en løsning. Så er det implementeringsfasen som er i gangkjøringen av systemet, altså i den tekniske installasjonen, parametersettinga, opplæringa ikke minst, og oppstarten. Så er det den siste fasen som er den lengste. Denne her er kanskje 10 år, 15 år. Jeg har kunder som har hatt systemet siden 1993. Så den fasen den er litt forskjellig for noen. Det kommer litt an på hva slags system du har. Det er ikke alle leverandører som videreutvikler systemet sitt fort nok, og så videre. Så jo flinkere leverandøren er til det, jo lengre er gjerne levetiden på produktet da, eller på ERP-systemet. Så dette er den lengste fasen, kan du si. Og så er det da, det er en sånn sirkel her da. Jeg lurer bare på det, for nå er det jo sånn at veldig mange bruker konsulenter, sant? Så mye av det der, men det er vel sånn at på de første biten der, så er det mye konsulentbruk, men på slutten så gjør det mat selv. Det kommer til det. Det er gjerne sånn at jeg skulle ville gjerne at de skulle bruke litt mer konsulenter. Ja, akkurat. Fordi at, som jeg sa, en ting er at de synes 300 000 kroner er mye for et system. Men de synes det er forferdelig mye å betale, la oss si 30, 40, 50, 60 000 for en konsulent skal være der en uke. Det synes jeg er lite da. Jeg har konkurrenter som, altså vi selger inn for eksempel 30, 40 timer innledningsvis. Vi har konkurrenter som selger inn 300-400. Men det er klart at veldig mye av det, jeg tror veldig mye smerte kunne vært unngått hvis du hadde brukt litt mer konsulenter. Fordi at en ting er sondering, altså finne systemer. Jeg tror nesten alle de 75, eller det er jo egentlig over 100, for det har jo vært flere kunder som har sluttet, eller de har blitt kjøpt opp og bytter systemer og så videre. Jeg har vel ikke møtt noen som har oversikt over hva som finnes. I stor grad er de blitt kunder fordi vi har finner dem på en eller annen måte. Altså de blir solgt til. De kjøper ikke, for å si det sånn, de kjøper jo, men de er ikke ute og kjøper. Men de er offer for en leverandør som har finner dem og klart å overtale dem. Så hele prosessen fram til kjøp er ikke bra. Ikke bra nok. Nå er det sikkert noen som hadde havnet på det systemet uansett, da, men ja. Så konsulenter har jo noe for seg i en del sammenhenger. For dette her er ting disse kundene ikke kan noe om. De er kjempegode. De er rågode på produksjon og kjernevirksomheten sin. Og det er en fantastisk skog av underleverandører i Norge med avansert produksjon, med enorme krav til kvalitet, presisjon og dokumentasjon. Så de er enormt flinke til det de driver med, men de er ikke flinke til dette her. Bare for å ta litt bakgrunn for
ERP-systemet, da, det et begrep som ikke har vært så veldig... Ja, det vel omtrent så gammelt som mange av dere her, tror jeg, fra begynnelsen av 90-tallet. ERP kom inn. Forskjellen på tradisjonelle systemer og ERP. Og tradisjonelle systemer, det var veldig funksjonsorientert. Her skulle du gjøre en innkjøpsjobb, eller du skulle gjøre en produksjonsstyringsjobb, eller noe sånt noe. Derfor så det mange som kalte det såkalte informasjonssiloer. Det var enormt mye informasjon om transaksjonene innenfor den funksjonen, men ikke noe sammenheng. Det var ikke en database som på en måte er ERP, en av ERP sine særtrekk da. Det var også snakk om å fokusere på å gjøre en oppgave raskest mulig. Altså innkjøpsfunksjonen skulle gjøres så fort som mulig. Altså det var effektiviseringsgevinsten da. Det var lønnsomheten i systemet. Det var at den funksjonen kunne gjøres raskere enn før. Mens ERP fokuserer på verdiøkning og sammenhengen mellom prosessene. Sånn at lønnsomheten ligger ikke i å gjøre en prosess fortere, men det er totalen i bedriften som skaper lønnsomheten. Og resultatet av det er kalt suboptimalisering. Det at en innkjøper kan gjøre sin jobb fortere, det betyr at den personen kanskje sparer, han kan gjøre ting på en time som han før brukte fire timer på, da, for å si det sånn. Mens bedriften for øvrig, de, siden de ikke kan bruke den informasjonen, så må de kanskje bruke de tre timene han har spart. Må bruke en dag eller noe ekstra, fordi han tenker bare på sin funksjon. ERP fokuserer på å levere noe. Der ser hver prosess på neste prosess som en kunde. Og de skal levere en output til kunden som gjør den prosessen mer effektiv. Altså de skal levere noe underlag som kan brukes. Jeg kommer tilbake på det. Nyttegevinstene da, som man snakker om i ERP, det er at man skal gjenbruke data og ikke gjenskape dem. Altså når du har lagd en ordre for eksempel, så har du lagt inn noe data om produktet. Og de dataene skal du ikke behøve å registrere om igjen når du skal skrive en pakkseddel for eksempel, eller en faktura. Jeg har en kunde, rekorden har de da, rekord. De registrerte samme artikkelnummer 7 ganger fra de skrev tilbud til fakturaen var postert i regnskapet. De hadde selvfølgelig da flere altså tilbudet ble kanskje skrive i Word, og så ordren i et system, og så videre, og så videre. Og det er jo sånn som man helst ikke når vi prøver å unngå, da. Så gjenbruk er veldig viktig. Gjenfinne data er også viktig. Altså det ligger i en database, det ligger ikke på Outlooken til en person der, eller i Word på en eller annen fil på PC-en til en annen. Alt ligger i en database, og det skal være lett å finne fram. Og alle har informasjonstilgang. Det er også viktig at de som skal gjøre en jobb kan finne informasjonen, slippe å gå og spørre noen om hvordan ser den tegningen ut, eller hvordan... Så det er også en vesentlig del her. Det var noen som påstår at 40% av arbeidssiden går med til å lete etter informasjonen. Og at 70% av alle data gjenskapes og ikke gjenbrukes. Kvalitetsmessige nyttegevinster, det er jo altså en tidsbesparelse, at du gjør noe fortere, og at senere prosesser også sparer tid. Kvalitetsgevinsten, altså produktiviteten her, det er jo at feilkildene blir redusert. Når du skal registrere noe flere ganger, så er klart sjansen for å registrere noe feil, den øker. Men registrerer du det en gang,
så har du en gevinst ut av det da. En annen gevinst jo sporbarheten, at du finner hva skal du si, historikken gjennom hele prosessen fra kunde henvender seg til cash, fra quote til cash, som noen sier. Det jeg mest spent på om klarer å holde skjema her da. Ja, du, vi har, det ikke så nøye. Det ikke så nøye nå? Nei, så. Da, vi kan ta noen fann litt over eller under. Ja, ok. Så det, for at vi har jo egentlig ikke på kontrollen, men jeg tror at det ja, okay. Er litt så det. Ja, jeg var litt spent på det med, du sa 20 ark på en time og sånn, så har jeg bare 10. Det var veldig kort, ja. Ja. Så det varierer veldig, ja. Noen kort med ja. Andre nyttegevinster. SCM-orientert, jeg vet ikke om dere har vært innom Supply Chain Management. Noen av dere har vel en kurs om det, men akkurat det her. Ja, det neste året. Ja. For dere som, hvordan retninger du bedriftsøkonomi, ja, som går etter jul, da, mens andre har sikkert, vi har jo egne kurs i det da. Men, ja, jeg kalte det bare Supply Chain, for det jo alt fra leverandør leverer råvarer inn i bedriften vår. Vi gjør noe med dem og leverer dem til kunden. Det kjeden. Så derfor kalte dere SEM-orienterte da. Akkurat, fordi bedriftene kaller gjerne det supply chain management fra leverandøren og leverandørenes leverandører og så videre, og så gjennom bedriften og så ut igjen. Men ja. Som akademikere, vi kaller det gjerne helt, altså mange bedrifter i en lang kjede da. Men i bedriftene sier nesten alltid supply chain management, ja. Særlig på leverandørsiden de bruker det. Ja. Så det internt i bedriften da, kan du si, altså se på hvordan bedriften skaffer seg ting. Ja. Ja. Så det var mer sånn for å si, altså prosessorientert, det kunne jeg kanskje sagt da, men... ja, vi på nyttegevinster da, altså bedre kundeoppfølging. Det bør gi seg utslag i, altså mer tilfredse kunder blir ofte mer lønnsomme kunder. Pluss at når du har ting i en database, så vet alle hva som sagt, hvis man flink til å registrere selvfølgelig, hva som blitt sagt, hva kunden har kjøpt før, og så videre og så videre, hvilke åpne ordre har kunden i øyeblikk og så videre, alt ligger der, og det ligger ikke spredt på mange, hos mange forskjellige hoder, eller PC-er, eller notatblokker. Innkjøpsbesparelser. Du har bedre verktøy for gode, jobbe med gode avtaler, altså du kan jobbe mer kvalitativt da, mot leverandørene. Bedre kapasitetsutnyttelse, som vesentlig i den segmentet jeg har vært i. De har kanskje ja, 10, 17, 25, 30 000 maskintimer tilgjengelig i året, som de tar 750 000 kroner, 1200 kroner timen for. Så kan jeg gange opp det. Det er klart å få utnyttet den kapasiteten, så lenge etterspørselen er der da, å få utnyttet den kapasiteten 1, 2, 3, 4, 5% mer, bare det alene betaler den ERP-investeringen. Kortere gjennomløpstider, så fra du starter en produksjon, eller fra du får varene, det er litt sånn just-in-time-tankegang du kan tenke deg ERP skal hjelpe til med, men fra du får varene du skal bearbeide til du har sendt dem ut av huset og fakturert, hvis du klarer å redusere den tida, så får du ja, enten pengene før, men nå er det ofte sånn at kunden sier når han vil ha dem, så det er ikke noe poeng å starte for tidlig og levere for tidlig heller. Men reduksjon av varer i arbeid for eksempel, du kan ha 10-12 millioner varer i arbeid, kan du redusere det med 10%. Kapitalkostnaden på det. Hva var det i arbeid, altså innsats, eller hva sier man? Det er deler som er i prosessen. Mm. Altså som du har råvarene, kommer inn på et lager. Altså de også kan du få råvarelagret, også noe du kan få redusert ved et godt system.
Og så når du tar varene ut av lager og begynner å bearbeide dem da, dreie og frese og montere og, og sånn, da har du det, da det varer i arbeid. Da har det påløpt kostnaden med materialer, og så løper timene for operatørene som gjør jobben. Så for hver time du gjør noe, så øker du da varig arbeid med en tusenlapp, for å si det sånn. Bedre leveringspresisjon. Leveringspresisjon er kanskje den, hva heter det så fint, KPI, jeg vet ikke om dere har vært borte i det noen gang. Key Performance Indicator, altså en ytelsesmåling da, som svært mange blir målt på av sine kunder. Altså Aker måler sine underleverandører på leveringspresisjon. De skal ikke ha det 10 dager før, de skal ikke ha det 10 dager etter, de skal ikke ha det 3 dager etter, de skal ha det tidligst dagen før de har sagt de skal ha det, senest dagen etter. Eller. Så leveringspresisjon er noe de bedriftene i det markedet jeg opererer blir målt mest på. Bare spørre. Jeg ikke vant til å holde den type forelesning, jeg vant til å holde demoer av produktet. Og da, det jo for kunder, og de tar ikke 5 øre for å spørre, for å si det sånn. Så, og da det ofte sånn at en demo som kunne vært gjort på en halvtime, den blir noen ganger 4-5 timer da, for det blir noen spørsmål. Dette var da med solskinn. Her er liksom en illustrasjon av prosessene som foregår i en produksjonsvirksomhet. Og til del så foregår det sånn i en handelsvirksomhet også. Bare da kan du ta bort produksjonen blant annet, og operasjoner, men du har jo en vareflyt her. Det jeg illustrerer her da, skal ta den biten her til slutt, det jo at det som skjer en eller flere ganger om dagen i mange bedrifter at en kunde henvender seg og ber om et tilbud, eller kunden bare bestiller noe. Så har vi, da skal det produseres og leveres noe, da må det kjøpes inn noen varer, men produseres og det leveres. Så her har vi liksom den administrative biten av det, papirarbeidet og så videre. Og det grønne her var ment å illustrere den fysiske varestrømmen, da, materialstrømmen. Men her også foregår det jo mye inn. Det er jo en informasjonsflyt her også. Det jeg prøvde å, altså nå har jeg begrenset det som jeg har kalt output noen steder her, og tekster og piler og så videre, jeg har begrenset det. For hvis jeg hadde tatt med alle, hva skal vi si, transaksjoner, all informasjon som gikk imellom, fram og tilbake, alle varsler som kom her og der, all styringsinfo og så videre, da hadde det bare blitt et svært kaos her. Ja. Det er litt uavhengig av egentlig. Du kan si dette her er ikke ERP. Dette er bare prosesser som ERP skal støtte. Det er tanken bak det kartet der. Det var noe lignende, men det ser litt forskjellig ut. Altså, vi har ja. Delt dem opp da, innkjøp og salg i ulike prosesser. Ja, det, som jeg sa til deg på telefonen tidligere, så er dette en sånn kvasi eller hybrid eller noe sånt av et overordnet prosesskart med litt detaljer. Men dette viser prosessen i en bedrift da.
og ERP, hva skal ERP gjøre? Jo, det skal støtte og automatisere prosesser. Men prosessene jo der. Altså, hvis du ikke har ERP, så har du jo de samme prosessene. Bare at det da sitter kanskje salget med bare en Outlook og telefon. Innkjøp har noe Excel-greier, produksjon har noe Excel, og så videre og så videre. Så har de et regnskapssystem som tar fakturering og regnskap, og så videre. Så det ERP skal gjøre, det jo å erstatte. Altså, og derav grunnen til at det sju, som jeg nevnte, kunden måtte registrere ting sju ganger, for at alle disse her hadde forskjellige måter å håndtere informasjon på. Alle registrerte ting på nytt. Men det skjer i store, som jeg nevnte, Kongsberg. Han, som jeg snakket med, hadde vært inne for å gjøre en analyse av prosessen fra varemottak til levering. Det skulle ta 3 måneder, det tok 3 år. Og som han sier, her i området produksjon, og så rundt her, der var det 17 forskjellige Excel-ark hos noen forskjellige ansatte da. Og det var de arka de brukte sånn operativt, som ga dem informasjonen de trengte for å gjøre jobben sin da. Men de hadde et annet system. Men de hadde et annet system, altså det endte opp med, det at det de gjorde da, det var at de brukte Excel, og så når de var ferdige med det de skulle gjøre, så registrerte de dette her i Infor. Så da ble det bare en ren sånn, da ble ikke Infor et styringssystem lenger, eller banen. Ble det ikke styringssystem lenger, da ble det på en måte bare en slags sånn registrering av transaksjonene. Ja, det var akkurat det samme jeg har sett her. Jeg hadde jo noen masterstudenter som studerte i en bedrift her, og de hadde jo IFS, det heter ERP-systemet. Ja, det også ganske stort. Så de så jo på varemottak spesielt, da. Da satt det noen der i med et Excel-regneark og la inn alt fint, hvor varene var og så videre. Ja. Men det, også en gang i uka, så ble det lagt inn i IFS, da. Ja. Så når de produksjonen skulle vite, så måtte de gå ned og snakke, kunne ikke slå opp IFS, for der lå det bare fra forrige uke. Da. Ja. Så må gå ned og snakke med han, da. Han måtte ta opp det verdifulle regnearket og så videre, men når han da for eksempel var borte, så blir det jo håpløs situasjon. Det et eksempel på... Så Excel jo kjempebra, men det, ja. Kan ikke bruke det til alt. Nei, for det du sier der, sant, de må jo lete etter informasjon. De som trenger den informasjonen, de må bruke tid på å finne den, og så må de gå ned til noen eller ringe noen, og så i stedet for å bare få det opp på et dashboard med... Så det et eksempel på det. Så det med ERP, det på en måte ikke sånn... Når du handler det, så ikke, det ikke en kjempestor gevinst på ett område, men det summen av tusenvis av små besparelser, blant annet. Ja, som sagt, dette her det som skjer fra kunden henvender seg. Salget, de får enten en forespørsel om å lage noe. Nå relaterer jeg dette veldig til min erfaring da. Skal lage et eller annet produkt. De får en tegning. Enten det en tegning med en detalj, eller det kan være tegning av en stol. Da vil det være mange detaljer, som du har kanskje mange undertegninger. Det kan være jeg har en kunde som produserer rigger. Ikke oljerigger, men sånne borerigger, altså sånn til vannboring. Det har du sikkert sett. Det jo da 600-700-800 komponenter. Så en svær struktur da. Så når du får en forespørsel på det, så er det noen her. Eller satte den gult, for at i min verden så er denne kanskje den viktigste premissleverandøren til resten av prosessene. Design eller engineering kalles det. Konstruksjon heter en enkelte sted, konstruksjonsavdeling. Kalkyle
De jobber med kalkyler, altså det det de gjør. Så det de gjør her, det å ta den tegningen eller de tegningene og se hva kunden vil ha, hva slags materiale skal dette gjøres i, og hvordan skal vi gjøre det, altså hva arbeidsoperasjonene som skal til for å la oss si, hvis det en veldig enkelt del, ikke sant, så skal, kjøper du kanskje en stålbolt, så skal den kappes, og så skal du dreie den og frese den, og så skal du hone den, eller hva det heter, og så skal den kanskje overflatbehandles med noen kjemiske greier, eller lakkeres, eller noe sånt, og kontrolleres, og så ferdig. Det sekvensen i det som skal gjøres, og ut fra det så får de en kalkulert pris, og da sendes det et tilbud til kunden. Og hvis kunden sier ja, og du ikke har et ordentlig ERP-system, så må du legge inn all den informasjonen på nytt igjen når du lager ordren. Men i et ERP-system så bare sier at det tilbudet gjør jeg nå om til en ordre. Akkurat, så vi hadde det faktisk noe i forrige øvelse da, i SAP, at de sendte ut et tilbud litt enklere, mye enklere enn det da. Altså, for noe hjelmer var det ikke det vi hadde, eller hva du kjøpte for nå. Da sendte ut et tilbud. Ja, det noe på SAP. Ja, i boka jeg hadde med hjelmer, ja, men ja. I det vi brukte så ligger hjelmer og sykkelutstyr inne. Ja. Så da sendte vi et tilbud, fikk lopis, og vi fikk ja da. Så måtte vi neste steg da, og så videre. Ja. Yes. Så det jo kjente ting. Det bra. Ja. Så det som kommer ut herfra da, det da enten et tilbud, eller en ordrebekreftelse. Og så kommer det ut når jobben, når det ordrebekreftelse, så kommer det ut, ja, jeg tok ikke med det her, men her, leveringsbehovet. Jeg liker å begynne i den enden, for kundene, i hvert fall i det, i den type produksjonsvirksomheter som jeg i, da, der det kundene som bestemmer når de vil ha det. Der det står ordrebekreftelse borte der, da sendte de jo sånn til kunden igjen at han fikk det. Men lages det en salgsordre, er det ikke vanlig, kanskje det skal, eller gjør det det? Ja, det sånn, i vårt system så salgsordren det samme som tilbudet, det bare en statusendring. Du bare endrer tilbudet til til ordre, så ligger all informasjonen der. Ja. Det samme informasjonen. Ja. Og da ligger, hvis den personen her har gjort jobben sin og lagt inn materialer og arbeid og alt dette som skal gjøres i ERP-systemet, så blir den informasjonen med hit. Og da blir den informasjonen også med når du gjør om til salgsordre. Så da slipper du å gjøre det om igjen. Og da ligger alt det kunden sier, jeg skal ha det på den datoen. Og da settes en dato her, og så beregner systemet, ok, når trenger jeg material, nei, når må jeg produsere da, for å bli ferdig. Og hvis jeg skal begynne å produsere da, når må jeg kjøpe inn varene? Og gjerne, har jeg dem på lager? Og hvor mye må jeg eventuelt kjøpe inn? Men den informasjonen, hvis ikke konstruksjonen gjør jobben i systemet, så vet ikke systemet når den skal begynne å produsere. Man vet ikke hvor mange timer det trengs i de forskjellige maskinene for å gjøre den jobben der sånn. Vet ikke hva slags materialer de skal kjøpe inn. Da blir alt dette her blir helt manuelt da. Og det skjer mange ganger at man påstår at man har så dårlig tid, at det må jeg nok bare skrive og ringe leverandører og bare notere og bruke kalkulatoren og så videre. Det går så mye fortere. For det første så jeg ikke så sikker på det, for det går ganske fort å legge inn noe i, nesten like fort som å skrive, i hvert fall for litt yngre. Og for det andre, det den personen da sparer i tid på ikke gjøre det,
den blir brukt mange, mange ganger om igjen, for å si det sånn, i resten av bedriften senere. For den tiden, han bruker jo tid, for han sitter jo, han må jo lese tegningene, han må finne ut hva slags materiale, han må kanskje ringe rundt og spørre hvem som har det, hva priser og så videre. Han må gå gjennom produksjonsprosessen og notere liksom hvor mange timer tar del og så videre. Alt det, han bruker tid på det. Men hvis han ikke sørger for å få det inn i systemet mens han gjør det, så den tiden bortkastet på en måte. Da det eneste formålet med den tiden da, det at han får fram en pris som selgeren kan bruke. Så det greit. Og en annen ting, det hvis denne kunden som nå har bestilt dette her, skal kjøpe om igjen, kommer om et halvt år, skal kjøpe flere av disse her. Og det mange jo sånn, de kjøper regelmessig mange deler fra leverandørene sine. Så neste gang kunden ringer og bestiller, så ligger alt underlaget ferdig. Innkjøp, forklart, produksjon, og så videre og så videre. Men det var forresten en ting på hvis du har et tatt tilbake, nå er det bare pil opp. Ja, der står det på det output, der det står leveranse, så står det output og frontlister, men hva er det andre som står det under frontlister der, eller noe? Ja, jeg snakket kanskje litt lite om det, oppdatert ordrestatus. Ok, jeg bare så ikke. Jeg kan jo ta litt om den biten der, for da kommer vi inn på litt sånn signaler og sånn, som også viktig. Altså når, la oss si den jobben her ordentlig gjort, innkjøper har da underlag og vet hva som skal forespørres på, eventuelt, eller hva som skal bestilles. Og det derfor jeg sier at hvis man bruker systemet sånn, så kan du få til bedre avtaler, for da får du bedre tid til å behandle det du skal gjøre, i stedet for en stresset hverdag der du må finne ut hva skal jeg ha, og så er det bare om å gjøre å få tak i så fort som mulig. Men da sender innkjøperen en bestilling da, til leverandøren, så kommer det varer, og så gjøres det et varemottak. Og hva er det jeg har skrivet der? Oppdatert beholdning, det jo en ting. Det betyr at da vet du hvor mye du har på lager, og du kan til og med få oppdatert regnskapet også. Der og da. Som mange synes interessant. Varsel til produksjon. Nå inne på de der signalene som jeg snakker om. Produksjonen sitter her og lurer på når kan jeg begynne med det. Og i stedet for å gå og spørre på varemottaket hele tiden, eller spørre innkjøperen når det kommer, så kan de se i systemet sitt at nå har varene kommet. Den informasjonen popper opp i det mottakskontrollen har trykket enter, for å si det sånn. For med de varene så kommer det en pakkseddel, og den referanse til et bestillingsnummer. Og da kommer den informasjonen opp der. Og så er det jo varsel til innkjøp også selvfølgelig, at nå har det kommet, så du behøver ikke å purre på den leverandøren. Så hele veien er det varsler også som går gjennom systemet, som bidrar til at du sparer tid da. At du slipper å bruke arbeidsdagen din til å leite etter informasjon, og til å fly rundt og spørre, og sjekke hva folk har på ekstraarka sine, og så videre og så videre. Ja, vi studerte jo litt her på en bedrift, innkjøp, spesielt på innkjøp, da, de ringer jo mye til folk. Ja. Og det er jo fint, for det er jo ganske effektivt du får snakke, men det som viser er selvfølgelig at du har jo fast gjeng du ringer til, da. Så når de ringer, så er det jo alltid første spørsmål, liksom, først begynner de å snakke om fotball, hvordan gikk det nå i går, og så begynner de, så bruker de liksom gjerne en halvtime å snakke, hvis ja. Det er kanskje 2 minutter, egentlig, ja, og så skal vi ha litt av det som vi kjøpte i går, og så. Ja, ja. Så det som er en ringing av, og sånn personlig kontakt er ofte litt fint, men samtidig utrolig lite effektivt, da. Ja, ja det, så, ja. Så det ringing av, det er en ny ting egentlig for å gjøre det effektivt, ja. Du kan bruke ringe til heller å forhandle litt prisavtaler og mer sånne ting, type. Det gjør jeg det, så også
de rene transaktionerna bör ju föregå via papper. För visst du baserar bara på ringe, även om du hade bara brukt 2 minuter då. En telefon till en leverantör skapar ju inte nå information. Så akkurat det med inköp ska jag komma till det som ett exempel då. För det som jag har observerat då, det är ju som jag försökt att snacka lite om allerede, det är vi snackar om processleverantörer och processkunder. Så en processleverantör kan ju vara design eller ingenjöringa. Det jag ser många ser där är ofullständigt det som kommer från en process. Alltså men ofullständigt så menar jag att står bara att materialkosten är 10.000 kronor. Det står ingenting om vad slags material det är. Men det är bara 10.000 kronor för att det ska in i kalkylen. Ingen output, det är ju att det inte kommer något annat än en muntlig sagt att den må vi ha 25.000 kronor stycke för. Eller det kommer en output från ett annat system. Ingenjöringen har ett Excel-ark de lager kalkylen i. Då må det registreras på nytt i ERP-systemet. Hvis ikke alle sitter og bruker Excel da. Og så var det jeg nevnte, feilaktige påstander om tidsbesparelser. Jeg bruker så lang tid på å legge det inn i ProM og så videre. Men det er ikke sant, mener jeg. Og det er i hvert fall ikke riktig for bedriften at de sparer tid. For den personen kanskje, men for bedriften gjør det ikke det. Og ja, det er det jeg mener med det punktet der. De forstår ikke hva tidsbesparelse er. For de ser funksjonsrettet, den jobben kan jeg gjøre så mye fortere hvis jeg gjør det sånn. Og så tenker de ikke at resten av bedriften bruker mange ganger den tida. Men det er også syndere på kundesiden da. Du ikke bruker den inputen. Du får kanskje en... Det värste exemplet jag ser det är och så har sett det är de som producerar de riggarna. Jag snackade om det var en inköps eller en bom eller vad det heter. Ja, nu inte alltså det var någon 100 komponenter. Ja, bill of material. Många 100 komponenter, många 100 ting som skulle köpas in. Det lå faktiskt i det var gjort en jobb på det och kalkylerat så det kom fram. Men han som skulle köpa in, han hade syns han hade bättre kontroll hvis han registrerade det på nytt. I samma system till och med. Där slet jag många år med för att få till något annat. Ja, registrera input manuellt i ERP. Det sker ju flera steder, alltså du kan se si, ja, faktura är ett exempel. Istället för att bruka packsedel som utgångspunkt när du ska fakturera så skriver du ut packsedeln och knattrar du den samma informationen in manuellt i fakturamodulen eller fakturasystemet. Registrera input manuellt i egen lösning, alltså det är disse Excel-arka jag snackar om som många brukar. Det finns otroligt mycket av det i skuffer och eller helst på PC:er då runt omkring. Bruker input ineffektivt. Hva var det jeg tenkte på da? Du bruker ikke inputen sånn som du kunne gjort hvis du hadde utnyttet funksjonaliteten i systemet. Ja, for eksempel i ProM så er det sånn at innkjøperen kan egentligen på en väldigt enkel måte köpa in till många ordrar samtidigt, många produktionsordrar samtidigt. För det är det funktionalitet för. Men så gör du inte det. Du brukar in, men du tar en och en ordre. Och så köper du kanske in de samma artiklarna på 10 olika beställningar i löpande 2-3 dagar som du kunde kört på en beställning. För exempel, det är en typisk synd, smärtepunkt. Ja.
Så nå har jeg det samme bildet om igjen, men nå har jeg liksom tatt ut en prosess. Sagt her, her det smerter. Fordi at den personen, altså det, kan, det ikke sikkert at den personen, men det kan være at det den personen som ikke leverer, eller som ikke har sørget for at materialbehovet kommer inn i ERP-systemet. Det kan jo være en årsak. Eller at den personen ikke bruker den informasjonen, men ringer for eksempel. Det du mister da, det jo bestillingsdataene. Han sender kanskje bare, han ringer eller sender en e-post. Det opprettes ikke noe bestillingsnummer i ERP-systemet. Så når varene kommer, så har ikke varemottaket, de kan bare signere de på typ, han med, eller hun med bilen. Systemet har ikke noe instrument da, for å ta imot de varene. Så det ingen som vet hvor mye har vi av beholdninger. Produksjonen vet ikke at varene har kommet. Innkjøperen får ikke noe beskjed nødvendigvis, som man ellers ville fått gjennom systemet. Første operasjon her vet ikke at de har varer de kan gå og begynne å bearbeide, begynne å jobbe på. Så da har det en masse informasjon som ikke kommer inn, og en masse styringsdata som ikke kommer oppover eller bortover i systemet. Og dette en sånn typisk smertepunkt, at en prosess eller flere prosesser gjør andre ting. Ja, det var veldig interessant. Jeg har sett mange nå eksempler rundt, så vi har jo forelest det, sant? Og da står det i boka sånn skal det være, men du kommer inn i en bedrift, så det var en av de hadde noe lignende, hadde sendt ut, de hadde bestilt noen varer, men han visste ikke eksakt hva de skulle ha, så han på produksjonen ringte og avtaket med leverandøren, så de hadde ikke noe skikkelig bestillingsnummer, og så går det jo noen dager, så kommer varene da, det er jo greit, og de får dem inn på en måte, men det er litt rot selvfølgelig for å finne de og sånn, og så går det enda noen dager, så kommer fakturaen, og da står det jo, da er det veldig presist beskrevet hva en pumpe for vanlig olje, sånn og sånn, med nummer og alt, og en pris. Og så spør han, ja, hvem som har kjøpt denne pumpen? Ja, vi kjøpte jo noen pumpe, men ingen som vet om det er akkurat den pumpen. Ja, den. Og så skal han begynne å lete, da, så ja. Ringer han til å finne ut hvor er han passer i produksjonen. Ja. Og det som regel så gir han blaffen, de betaler. Mm. Og så neste gang de skal levere noen tilsvarende, skal han gjøre en kalkyle. Men da finner han ikke hvor den pumpen, han vet ikke hva de koster, for det er ikke sammenheng mellom det han betalte og det han kjøpte inn. Så det driver jeg med enda, og jeg tror jeg har gått med deg borte, for at det der en sånn... Ja, det er... Og det der er en klassisk ting, da. Ja, det er ikke tilfeldig at jeg plukket et innkjøp her, da. For det er kanskje det som... Den prosessen... som... Der er oftest... Ikke det at det er innkjøperen nødvendigvis, men altså... Der i den prosessen ofte det oppstår sånne ting. Så en annen ting som er veldig viktig hos de kundene jeg opererer hos, det er jo veldig mange, de produserer ting, og så skal det følge med såkalte materialsertifikater. Jeg vet ikke om dere er kjent med det. Og hvis du har en bestilling, så registrerer du jo mottaket på den bestillingen, på de forskjellige artiklene, og så kan du knytte sertifikatet inn der og da. Og da har du sporbarheten, var det jeg skulle si, sporbarheten. For det du var inne på, det var jo sporbarhet egentlig. Så det er en bit som du mister, ikke bare informasjonen, men du mister den sporbarheten som er så veldig viktig. For har du alt på stell, så skal du kunne gå inn, hoppe og si, hvor som helst i systemet, og kunne se tvers gjennom den fakturaen der, altså du kunne leite deg bakom alt som har skjedd på de fakturalinjene. Hvilken operatør har registrert tid der, hvem har tatt ut varer der, og så videre og så videre.
Og det sånn som kvalitetsrevisorer veldig glad i, og hvis du har god sporbarhet selvfølgelig, og kan vise og dokumentere det. Ja. Hvis du vet hvor mye det får i posta, så ja. Men det som skjedde der, i hvert fall at han skulle selge et nytt produkt, og så vil han finne ut hva det får i posta. Men jeg var litt usikker da, for ja. Hvis det kjøpte inn masse ting, men hva gikk det til egentlig? Det var, ja. Nei, så var veldig, jeg fikk ikke noe presise anslag, så jeg måtte bare ta sånne gjetninger da, og det ble veldig vanskelig selvfølgelig. Så det var interessant det. Etterkalkyler, det for så vidt det du inne på, det jo viktig. Og hvis du har gitt en pris, ikke sant, på et produkt en gang, så vil du kanskje vite hvordan den prisen. Og da må du vite hva kostet egentlig de varene du fikk, og de varene du tok ut, ikke minst. For du tar, når jeg sier vareuttak her, så mener jeg altså ta det ut av råvarelagret og begynne å gjøre noe med det. Så har du operasjonene, altså tidsregistreringen. Så hver enkelt operatør skal registrere hvilken produksjonsordre de jobber på, og hvilken arbeidsoperasjon, og hvor lang tid det tar. Og de to tingene sammen, det jo etterkalkylet. Det forteller jo etterpå hvordan gikk dette her. Tjener vi penger på det produktet, eller ikke? Og da har du muligheten, litt avhengig av hva slags avtaler du har med kunden selvfølgelig, til å justere de prisene. Enten det, eller justere noe annet. Dette også en smertegreie. Jeg ikke så nøye med å registrere tid. Jeg ikke så viktig. Og så det noen som får lov til å la være å registrere tid, for det er så vanskelig å bruke dataen. Så. Og så tar det så lang tid, selvfølgelig. Så da skriver de alt opp i notisblod, for at det er også underlag for lønn ofte. Tidsregistreringer i sånne systemer. Det to ting som skjer samtidig. Det registrering av timer på produksjonsordren og mønstringstida di, da, kan du si, når du kommer og går. Så de skriver jo opp når de jobber, og så sitter det noen på et kontor på slutten av måneden, og så får de inn alle disse listene og legger dette inn i et Excel-ark, gjerne. Summerer, og så skal det over i et lønnssystem. Så det blir brukt masse tid, da. I stedet for bare å trykke på en skjerm, så står det at nå skal jeg jobber i den maskinen, og skal jeg jobbe på den ordren. Og så er det bort noen timer, så kommer du tilbake når du ferdig, så trykker du på neste ordre. Da fanger du opp all den tida. I stedet for å bruke timesvis, dagesvis i løpet av et år, på manuell summering. Nå skal jeg ikke bare legge skylda på de operatørene som ikke gjør det her og så videre. For det har noen sine årsaker dette her også da. Det noen sjefer som kunne kanskje stilt litt større krav og sagt at dette systemet skal vi bruke. Men hva hvis sjefen sier at dette her ikke så mye å bruke? Ja, da. Det jo en av hoved... Det hjelper veldig lite om hvis en leder, avdelingsleder, saboterer, så det fryktelig vanskelig å få til oss. Helt enig. Det som en av... Og hvis du husker den første den strategiprosessen. Hvis ikke dette prosjektet, ERP-prosjektet, blir ikke bare støttet, men det blir limt på enten topplederen eller en eller annen i ledergruppa, da. Og at det blir babyen til den personen. Hvis ikke det skjer, så blir det veldig mye sånn. For det møter jeg jo ofte. Nei, det er jo den EDB-en, som mange kaller det, det har ikke jeg noe greie på. Så det får dere ta. Det er fordi det er noen andre som holder med. For men det viser jo bare at de ser jo ikke på dette her sånn som de skal se på det. De ser jo ikke på dette som et støtteverktøy, som et styringsverktøy. Det jo det det er. Og når de ikke har greie på EDB, det har ikke noe med det å gjøre. Så det er et typisk problem. Ja, var det noe mer lurt jeg kunne si her da?
Nei, jeg tror vi har vært gjennom hovedpunktene. Spørsmål? Vi kan gå tilbake og etterpå. Ja, nå kommer vi. Nå må jeg få noen kommentarer da, i hvert fall, for nå har jeg satt av plass her. Bare noen eksempler på, vi har jo snakket om noen eksempler da. Jeg har tatt prosessene, gjerne i den rekkefølgen de gjennomføres i typisk bedrift. Og ingeniering, eller design da, som jeg kalte det på den plansjen. Problemstillingen er at de mangler, altså de legger ikke inn materialspekken i ERP-systemet. Eller ofte, de skriver ikke inn, eller de definerer ikke produksjonsprosessen. Hva er konsekvensen av det? Nå får vi greie på om de har sovet mens jeg har snakket, eller om de har følt med da. Nei, men materialspekken når den mangler, så må jo innkjøperen som skal kjøpe inn dette, må gjøre samme jobben som ingeniering antageligvis har gjort når de fikk tegningene. For da har de helt sikkert vært igjennom og sett hva slags materialer, hva skal gjøres med dette her, og skrive og summert og regnet og sagt at dette system, nei, dette produktet koster oss så og så mye. Så de har brukt mye tid, men nå må innkjøperen bruke nesten like mye tid om igjen. Da har du også problemer med at de bruker forskjellige tegnelser på samme produkt. Ja, så kommer det. Det har enda en morsom utfordring. Yes, ja. Så akkurat de der som registrerte samme tingen 7 ganger, det var også i ett av ledda så skiftet den artikkelen navn. Så veldig godt poeng. Ja, ja. Og så har det noe med, nå kommer vi inn på disiplin å gjøre. Og dette er jo gjerne noe som burde vært gjort før du starter ERP-prosjektet. Hvordan skriver du ting? Ikke sant? Skrue heksagon eller heksagonskrue, sånne ting. Så de aller fleste kundene jeg har, alle tror jeg, har 2, 3, 4 kanskje utgaver av samme artikkel. Og mange forekomster av den problemstillingen der. De har også mange kunder, med samme kunde, men mange forskjellige kundenummer. Fordi at på et eller annet tidspunkt så har dårlig tid da, vet du. Ja, det var en ny kunde. Jeg finner ikke den kunden i kunderegisteret. For de som har registrert den før skriver det på en annen måte eller sånn. Så det er veldig mye sånn dobbelt og trippel og kvadruppelt registrering av forskjellige objekter. Det er det som vi kaller, eller noen av det kaller master data management. Altså det å skrive, ja. Holde rede på alt det greiene der. Ja, det er, vil si, er en bit av det. Bit av det. Det går jo på en måte, la oss si, hvis du har en artikkel, så er det liksom, altså artikkelnummereringen, for eksempel. Grupperingen, hvilken gruppe skal det være i? Skal det være i stål, aluminium, skruer, festemateriell, og så videre. Og måten å skrive det på, altså hvordan skriver vi det? Det er en del av forberedelsene, rett og slett. Men her er det jo mange utfordringer. Da. Det ene er at hvis vi ikke har gjort det på forhånd, så har du et problem. Så har du det at det slutter en, og så kommer en annen inn, som tenker annerledes, og som ikke har blitt lært at sånn gjør vi det her. Da kan jo sånne ting skje. Det med mangler produksjonsprosess, altså det med materialspekk, det er mer enn bare en kalkyle da, som jeg prøver å si til kundene mine, at
du skal ikke bare ha fram en pris I ingeniøringen, men du skal levere en 5-6 andre viktige premisser til resten av organisasjonen. Når det gjelder materialer, så det da innkjøp, lager, styringa, ikke sant? Når det gjelder produksjonsprosessen, så det 2-3 ting, 4 kanskje. Det I tillegg til hva det koster å produsere det, du lager et instrument for å fange opp tid på forskjellige operasjoner. For det som står I den spekken I ERP, det så langt som kalkulert tid I operasjon 1, operasjon 2, operasjon 3, 4 og så videre. De operasjonene synlige I produksjons kall det terminalen som operatøren har tilgang til. Sånn at når en order opprettet, så den synlig der. Så da det veldig enkelt bare gå inn og trykke, nå skal jeg produsere den, nå skal jeg jobbe på den. Det gir også underlag til produksjonsplanleggeren, som har 10-20 arbeidsstasjoner med en viss kapasitet. Og når det da 50 ordrer I gang samtidig, så må du vite hvor har jeg ledig tid, hvor må jeg jobbe overtid, alt det greiene sånn. Så hvis du ikke har spesifisert den ordentlig, så har ikke produksjonsplanleggeren noe verktøy. Eller et dårligere verktøy da. ja. Salget. Tilbud kommer fra e-post, kanskje med et Word-dokument. Det sikkert lagt ned mye arbeid å beregne priser og så videre. Og hva skjer da når kunden sier ja, jeg aksepterer det tilbudet? Hva må vi gjøre da? Vi ser alt på nytt. Ikke sikkert det tar mer enn 5 minutter på små ordrer, men det som tusenvis av gang. Pluss at når du har tilbud sendt fra e-post, så sier sjefen at hva har vi utestående I tilbud? Hva tilbudsreserven vår? Hvor mange millioner kroner har vi sendt tilbud for de siste 3 månedene? Det... Har man inn på alle e-posten og bruker en time på å finne ut det da, I stedet for bare å trykke på en knapp og så kommer det fram. Så I SAP også hadde et sånt felt du kunne fylle ut, når du lagde et tilbud da, så kunne du fylle ut og hvor sannsynlig tror du at du får tilbudet. Ja. Da kunne liksom sjefen, så du skulle si 100%, du vet at nesten du sikkert får det, vet du, eller du kunne si 10% og sånn at da får jeg sikkert bruke det etterpå da til å regne ut den der volumen da, det utestående. Ja. Ja, vi bruker det samme I det programmet. Vi har en sannsynlighet for, som korrigerer da, tilbud på 1 million, og så 70% sannsynlighet, da tilbudsreserven 700. Så det blir jo en gjennomsnittsbetraktning det da, som du sier, men du kan skrive det per tilbud. Og når, I kvartalsvis I hvert fall, for det kan hende gjøre tilbud på ting som skal kanskje leveres om et halvt år, for den saks skyld. Så det bare det både en sannsynlighetsdimensjon og en tidsdimensjon da. Veldig vanlig når en ordre opprettet og ikke setter et leveringsdato. Det noen som kan tenke seg hvilken konsekvens det kan ha for andre prosesser. Ikke sant? De lar det så 0, 0 til 0 til 0, 0, ikke sant? Og det jo ikke noen dato. For det eneste du vet, helt sikkert, det skal I hvert fall, det må starte etter I dag. Det helt sikkert. Så setter du 0 I det leveringsdato, så får du 0 I altså produksjonen din, og da blir all produksjonen blir liggende som etterslep, den blir ikke synlig I kalenderen, da, for å kalle det det. Du vet ikke når du skal kjøpe materialer, og så videre. Og ordrereserven blir 0. For det liksom ikke noe, har ikke noe dato.
Så et eksempel på at små detaljer viktig for resten av prosessene. Ja, bestilling fra e-post og telefon, den var vel innom. Har ikke noe bestillingsnummer å knytte opp mot. Ja, manuell bestilling i e-post. Mange bruker jo systemet. Men ikke bruker ikke all funksjonaliteten da. Noen bruker det sånn delvis at du i hvert fall bestiller med artikkelnummer sånn at du kan få det inn i beholdningene. Andre har bare sånn diverse linjer. Da det helt manuelt, men det gjør det i hvert fall i ERP-systemet da. Men det betyr du mister jo veldig mye informasjon for du vet ikke om de kjempedyre boltene der sånn som koster 70 000 kroner meteren. Hvor er det men? Hvor mye har vi av dem? Da må du ut og kikke. Ut på lager og leite og snakke med innkjøper. Og. Produksjon bruker egne Excel-ark. Det snakker vi kanskje også om. Da vet vi jo ikke, altså hvis du bruker ERP-systemet og til både planlegging og til tidsregistrering, så forteller det deg hvor langt en produksjon til enhver tid er. En av de mest stilte spørsmålene til ordrebehandlerne hos kundene mine, det kunden ringer. Når kommer de delene? Kommer de til da? Eller hvor langt har du kommet i produksjonen? Hvis du bruker systemet, så kan ordrebehandleren se i systemet hvor langt det er. Her er det gått på 40 timer. I morgen kjører siste operasjon. Det ferdig i morgen ettermiddag. Hvis du har Excel-ark, så blir ikke dette oppdatert før slutten av uka, når de overfører dataene fra Excel-arket til ERP-systemet. For det er sånn at det er faktisk veldig mye den type spørsmål. Kunne ha bestilt 100 stykker, og så er det en eller annen rigg som skal, eller en båt som skal ha noe greier. Hvor mange har du ferdig? Kan du ha ferdig i morgen? Kan du få 40 i morgen? Ja, vel, da tar jeg de 40 i morgen. Så det er akkurat den kundeoppfølgingsbiten er det veldig mye av. Og det er klart du bruker enormt mye tid på det, hvis du ikke bruker ERP sånn som du skal da. Smertefullt. Ja. Leveranser. Manuell pakkseddel. Noen skriver manuell pakkseddel. Det er pakkseddel. Du vet hva pakkseddel er. For det første burde det være unødvendig, for det burde det egentlig bare være å peke på en ordre og si at nå skal jeg lage pakkseddel på de og de ordrelinjene. En annen ting er at når du lager manuell pakkseddel, så er det mange systemer som har det sånn at når du skriver pakkseddelen, så tas ferdigvarer ut av lager. Altså når du produserer noe, så havner det på lager. Ikke sant? En ferdig del, en stol. Produsert 100 sånne, så står det 100 hågstolnummer et eller annet. Har vi på lager. Det går automatisk. Når du skriver pakkseddel på 80, så går det 80 hågstoler ut av lageret, uten at du må gjøre noe. Men det gjør jo ikke det hvis du skriver en manuell pakkseddel. Så noen må da oppdatere det lageret manuelt. Så det er noen følger. Ja, fakturering i et annet system, det er jo mange som gjør. Det betyr at da må de registrere masse informasjon om igjen da. I stedet for bare å si at den pakkseddelen der, den lag faktura av den. Ja,
lite av samma när det gäller regnskap. Jag var tok med den biten här då för att många lager då fakturan manuellt även om fakturan underlaget ligger 100% klart så lager de likväl en faktura manuellt. Ofte fordi at de på regnskap har alltid gjort det sånn. Så får de lov til å fortsette å gjøre sånn. Og så registrerer noen lager faktisk da faktura i la oss si ProM da, for det mulig. Men jammen tar de og registrerer den manuelt på nytt i et annet system. Selv om de har mulighet for å eksportere det over i regnskapet. Så hvis du skal ha oppsummere konsekvenser med ett ord, så det mye ekstra arbeid da. Og det oppleves jo som smerte. Og mange som og da blir det jo selvfølgelig at jeg får kjeft som har levert systemet som ikke fungerer sånn som den vil. For noen må jo ha skylda. Så men det var en ting du sa i sted som var det interessant for å merke om at når du står foran skjermen sånn og hvis du gjør ting så det jo litt sånn, du får litt distans over den skjermen med masse tall og sånt, sånn der, som for eksempel som du sa i sted, så var det en som registrerte om igjen ting, for at han følte han hadde mer kontroll. Det liksom sånn, det greit, du ser liksom en bild om en tidligere, og 100 komponenter, men nå skal du kjøpe inn nå. Ja. Ok, det best å gjøre det, spiser vi, ja, det var fem av den, og så tar det ikke bare sånn, ja, kjøp i vei, og så dagen etter så kom, oi, og så du ansvarlig da, du har kjøpt inn faktisk kanskje tusen for mye da. Ja. Og det der, akkurat det der elementet er jo veldig vanskelig å ja da. Får nærhet i prosessen da, du bare ser masse tall på skjermen. Ja. Ja, jeg enig i det. Og når det gjaldt akkurat den der, så gjorde det kanskje tusenvis av linjer i den såkalte innkjøpsforslaget da. Skal han plukke ut noen hundre? Han kunne sagt, plukke ut kun det som har med denne ordenen å gjøre. Men så kommer neste problem. Det er, da foreslår systemet et antall basert på den bommen, ikke sant? I den bommen så ligger jo en rigg, inneholder så og så mange av den komponenten, så og så mange av den komponenten, og så videre. Så skal vi levere tre rigger på den ordren,